Ja, vad får man? Ja, frisk i bein. Ja, det ser bra ut. Jeg cyklet en snart 50 minutter. En halv kilometer. Nei, det har vært litt tøff sting i prosjektet. Det var det. Jeg kjenner ikke om det. Jeg merker ikke det. Heldigvis har jordbærgrøt i sekken. Ja, heldigvis. Bare vann. Det går veldig jo. Her er det bare starten. Ja. Ja, det er bare til å ha en ny gang. 3, 6, 8, 8, 8.